Vegard Leikvoll Moberg, første kamp for Brann, scoring. Ja, vi sjekket for et mål. Det er alltid det, å kunne åpne konto, men vi skulle hatt en seier. Hvordan var det? Det ble 1-1 her. Hvordan var det å komme i gang og spille kamp? Det er alltid noe annerledes å spille kampen og trene, og det å få den kamptreningen er viktig. Så må vi komme oss inn i flytsonen med å vinne kamper så fort som mulig, og det skulle vi gjerne hatt i dag. En omgang på deg, et mål. Hvordan opplevde du relasjonen av den biten som relativt fersk? Nei, vi har jo jobba i storbanespill på Gangkog, så jeg har blitt kjent med det. Men det er noe annet ute i kamp, og spesielt i det høye presset. Altså, vi møter et lag som er veldig glad i å trille ball. Og det er, ja, vi blir jo spilt av noen ganger, så det hva skal jeg si, vi justerer litt utover i omgangen, og så klarer vi å vi kommer bedre og bedre utover denne omgangen. Så jeg synes ja, alt i alt det funker bra. Masse av det vi har kommet til å legge, det skaper farligheter. Så fine. Jeg synes det funker bra der. Ny kamp mot Start allerede på fredag. Hva skal man jobbe med inn mot den? Vi må jo gå for en seier. Det å kunne avgjøre fotballkamper. Vi burde lede 2-0, og da kan du fort få 3 og 4. Så det vi må få ball oftere i mål. Da blir det og egentlig holde, altså vi slipper også den til en skikkelig sjanse, men den skårer de på. Men det, sånn sett er det jo, i sjansestatistikken er det jo bra, men vi må avgjøre fotballkampen.